Det noen her som har gjort en feil i det siste? Opp med hånda. Ja, tenkte det ja. Ikke så mange feilfrie mennesker her. Ingen liker jo å gjøre feil. Og spesielt ikke hvis det får store konsekvenser. Og når vi gjør feil i oljefondet, så blir det store tall av det. Tenk deg å komme hjem etter en dag på jobb og fortelle familien at i dag gjorde jeg en feil. Og det kostet 80 sykehjemsplasser, 50 ballbinger og en tunnel på Vestlandet. Ikke gøy. Og nylig gjorde vi en slik feil i oljefondet. Vi gjorde en regnefeil i den indeksen vi måler oss mot. Og den feilen kostet oss 900 millioner kroner. 900 millioner kroner. Det vi trodde var en vanntett prosess, viste seg å lekke. Det vi trodde var helt umulig, skjedde. Og jeg hadde flere kollegaer som var på vei rett ned i kjelleren. Så fikk vi rettet opp i feilen, og vi har sørget for at den aldri kan skje igjen. Hvorfor det? Jo, fordi ingen gjemte seg. Vi bet ikke hodet av noen. For som kjent, uten hodet tenker man dårlig. Det å sparke noen som har gjort en feil, det er dyr voksenopplæring. Vi kan alle være enige om en ting, at det å gjøre feil er aldri bra. Men hvis vi forsøker å være 100% feilfrie, hva skjer da? Jeg jobber i offentlig sektor, og det er jeg skikkelig stolt av. Ja, det var ikke så lett å få den jobben. Der er man ikke glad i at det gjøres feil. Noen ganger så virker det nesten som at den eneste jobben vi har, er å ikke gjøre feil. Altså, satt litt på spissen, vi måles ikke på om vi gjør noe bra. Vi måles på at vi ikke gjør feil. Og det blir ikke mye gode løsninger av sånt. Og det er jo derfor vi er her i dag. Det er for å snakke om løsninger og lederskap. Og hvis vi ikke gjør feil i oljefondet, så betyr det at vi ikke tar risiko. Da tjener vi ikke penger. Og det er det som er jobben vår. Og da snakker jeg ikke om sånn risiko som å hoppe ut av et fly og håpe at du finner en fallskjerm på vei ned. Nei, jeg snakker om kalkulert risiko. Og da er det ikke feil å gjøre feil. Det å ta risiko er en del av all virksomhet som ikke vil stå stille. Og det er det ingen som vil. Da må vi akseptere at det skjer feil. Og vi må faktisk like det litt også. For hvis vi har en kultur i fondet hvor ingen vil ta risiko, så kommer det ingen løsninger. Vi forsøker aldri noe nytt, og det blir ingen læring. Det ligger nemlig mye god læring i andre enden av en feil. Så når jeg hører at noe har gått galt, så forsøker jeg å ikke bli sint, ikke irritert. Jeg blir nysgjerrig. Og det er jeg ikke alene om. For en stund tilbake så startet vi en podcast i oljefondet, In Good Company. Der snakker vi ikke med de beste lederne i Norge, Ole Erik, vi snakker om de beste lederne i hele verden. Og dere tror kanskje at ledere er folk som ikke er noe glad i feil, og som synes det bare er kleint. Men la oss høre hva James Gorman, sjefen i Morgan Stanley, synes om dette. I embrace failure. I say, well, of course we got those wrong. We had to get something wrong. We've done 100 things. So rather than saying, why did that happen? How could that possibly happen? Say, it's part of moving a complicated organization forward. Denne samtalen hadde jeg da jeg bodde en måned i USA i november. Og er det noe de er bra på i USA, så er det å ha skyhøye ambisjoner og ta risiko. Så er det selvfølgelig noen ganger at det går feil også. Men faktum er det at i USA så går det så det griner. Veksten er mye høyere enn i Europa. Hvorfor det? Jeg tror det er fordi de er mindre redde for å feile. Her i Europa, hvis vi gjør en feil,
så får vi ikke en ny sjanse. Det veldig få som liker å drite seg ut, og vi trenger jo ikke å like det, men jeg tror mange rett og slett alt for redd for å feile. Det helt menneskelig, for du vil jo fremstå best mulig for sjefen din og for kollegaene dine. Ingen liker å få kjeft. Og det dette som handler om dere som ledere. Hvis dere skal ta med en ting fra dette foredraget, så det dette. Ta vekk den frykten. Gjør det trygt å feile. Hvis folk redde for å feile, blir det ingen risiko, ingen løsninger, ingen vekst. Og ingen tør å fortelle om det når de har gjort en feil. Jeg tror at hvis du ikke feiler, så har du ikke forsøkt deg på noe som vanskelig nok. Bruce Flatt, som toppsjefen i et selskap som heter Brookfield, sier dette. Unless you make some mistakes, you're not pushing the edges. Because if you have a culture that says you can't make mistakes, no one will ever take a risk. We want the culture of the place to grow, excel, try things, and be better. And by allowing small mistakes and not judging them is important. Så hvordan tar man bort den frykten da? Jo, man begynner med seg selv. Man innrømmer feil. Det som utrolig interessant, det at hvis du innrømmer feil, så stoler folk mer på deg, ikke mindre. Når det gjelder meg, så det nok å feil å ta, for å si det sånn. Og det kanskje ikke en god strategi for alle å smøre feilene sine ut på første siden i dagens næringsliv. For det var det som skjedde med meg. Jeg ble hacket av vårt cybersecurity-team og trykket på en lenke jeg ikke skulle ha trykket på hele første siden i DN. Det jo ikke gøy å innrømme feil. Det synes ikke jeg heller. Men vi kan trene oss opp i det, både som mennesker og som grupper. La oss bare innse det først som sist. Ingen feilfrie. Men for å sitere en tidligere statsminister, hvorfor begå samme feilen om på nytt når det finnes så mange å ta av? Hvis vi lærer av feilene våre, så slipper vi å gjøre dem på nytt. Da kan vi bruke tiden vår på å gjøre nye feil. Hvordan vi håndterer feil når ting går galt, sier veldig mye om oss som ledere. Da jeg var i USA, fikk jeg også snakke med Jane Fraser, sjefen i Citibank. Hun skikkelig kul og sier det rett ut. I don't believe in assholes. I don't think there is any need to be an asshole, but there is a big difference between being an asshole and being straight with people, being clear, and then being supportive around them, listening. I think those are attributes that are important. But I've never found that there is a trade-off between excellence and empathy. Så når kollegene dine gjør feil, ikke vær en drittsekk. Hvis du den personen som litt grinete og sutrete når det skjer feil, forsøk med et smil neste gang. For det ligger så mye god læring i andre enden. Da ønsker jeg dere alle et fantastisk 2024 med masse feil og en haug av læring. Tusen takk.